Zombie. Zombie mot Snake. Dette er matchup vi ikke har sett så mye av i Norge. Vi har liksom ikke så mange Steves. Men nå ser vi at Whoopi gjør et forsøk på plass med Whoopi-figuren her. Også veldig fascinerende med figuren her, at vi vil kanskje kalle litt sånn merkelig figur som har på Chitila Zoners, men jeg vil heller si at disse figurene her, som på tett i Japan er kjent for å være Brawlers, de gjør det veldig bra up close. Veldig bra frame data og reward hvis du er nære. Veldig høy air dodge, men det betyr også at du får tilgang til en reversal med back air. Vi har gått Sephiroth mot Maddie, som spiller Daisy i Pools, I believe. Mest sannsynlig på grunn av den matchupen jeg vet til lettere med Sephiroth. Får ikke opp smashen. Veldig tydelig tegn på at han ikke spiller med smashstick. Intermoe coverer veldig mye avstand her, utnytter det faktum at Steve er en treger på grunn av begrenset options for å unngå dash attack. Og hvis du får Steve til å hoppe opp i luften, du kan se på det som en veldig god situasjon også for Snake. Da kan du få tilgang til en muligens garantert dash attack på landingen til Steve også. Der vi et eksempel på at når du treffer på Chitil, sånn som Nikita, den detonerer litt etter den registrerer Nerdbox. Men det er akkurat den tiden Whoopi trengte for å snappe til litt. Diamanten er on deck. Mest sannsynlig man ikke bruker den før han får stokket. Et throw. Nei. Velger å gå for forward throw, da. Hjelper Momo eller han inn på banen igjen. Og får C4 reversal. Det er noe jeg synes Momo har blitt flinkere på det siste. I stedet for å bruke grenade reversals, så bruker han C4 som har mindre endlegg. Og større reversal potensiale. For reward. Da ser jeg klart for minecartsene her. Holder det veldig enkelt med meaty backer som er veldig forgiving med tanke på timing. Tom for iron. Det her det virkelig gjelder å føle at man kan putte på pressure på Steve. Men nå vet jeg at ikke de har den reversen de er tilgjengelig fra hjørnet der de kan bruke. Vi får up smash potion. Ikke ofte man ser. Veldig fin plassering av Mo på C4 også. Jeg synes Mo gjør en veldig god jobb her, og her er det vanskelig å gjøre comeback mot Snake. Stor prosentledelse, og stoppledelse. Her kan virkelig Mo gjøre seg komfortabel med trades, og spille sakte. Og er egentlig Steve god på å gjøre approaches her? Jeg vil si nei. Og selv på long range så klarer Mo å holde en ganske tydelig presence med long range projectiles. Får en edgeguard av Mo. Jesus Christ, tre stokk veldig dominerende fra Mo i game 1 her. Jeg har ingen fortalt Marlon at Snake vinner matchupet. Jeg har hørt fra Snake Mains at Snake er løsningen til Steve. Og jeg begynner å se det. Kult å se at Snake Mains i chat backer Mo. Det er veldig vanlig at man får en sponsor-curse, der man kanskje spiller dårligere enn man får en sponsor, men det gjelder absolutt ikke for Mo i dag. Om noe, så er det en power-up. La oss se da. Small battlefield, også en veldig god bane for Snake, men hva er egentlig en dårlig bane for Snake? Det er kanskje alle spørsmålene. Veldig bra weight av Mo her. Det som var litt det som gjorde det mulig var at Anvilen nå på kanten av blokken, og da bryter ikke blokken ned like kjapt som Valens gjør. Yoshi story, jeg kan se det. Fin timing på downthrow, utnyttet invincibility frames på frame advantage på downthrow også. Men igjen bra DI av Whoopi for å unngå follow-up. Riktig up smash der, får tidlig ledelse, bygger en vegg, begynner å mine. Nå ser jeg da. Åpner opp med minecarts, holder avstand etter, og utrolig god timing på rullet inn av Mo. Utnyttet invincibility frames på rullet til å få detonasjon på rull, for å basically forsvare seg til det punktet at han er unpunishable. Veldig kult å se så god awareness på timings på eksplosivene. Kommer. God trade for Mo. Han holder en corner pressure. Går på up-tilten. Og det er litt vanskelig å se at det dreper, fordi Steve lager ingen lyd når han dør off the top. Men man bør ikke tvile. Steve er egentlig ikke så heavy.
Nei, jeg begynner å se at Snake har veldig gode verktøy i matchupene. Klarer Oppi å gjøre opp for GN1. Får han spiken. Er det nok? Ikke med dobbelthopp, men ødelegger og extender backeren på Cypher. Jeg kan høre at Oppi flirer gjennom rommet. Jeg tror han koser seg. Han vet at han gjør kriminelle ting med Steve. Nå ser jeg. Corner pressure situasjon. Det er veldig fascinerende at liksom, dette figurer som på en måte har gode verktøy for å få motstander til å hoppe. La oss si med projectiler og grounded options. Fin edgeguard av Mo, holder det veldig enkelt, plasserer Nikitaen akkurat den trenger å være. Men begge figurene har ikke noe særlig god mobility i luften, og har som helst ikke lyst til å hoppe i luften heller. Så det får kittet til begge figurene til å se veldig overtuned, eller enda mer overtuned enn vanlig i matchupen. Et veldig vanlig counterplay i matchupen mot Snake er å hoppe over cooked grenades, men hvis Steve gjør det, så putter han seg selv i en ganske kjip situasjon, spesielt hvis han ikke har iron, eller hvis motstanderen er klar for mine cards. Bygger han opp ned L? Åh, det er ikke så mye å si. Fin wait! Classic Mo prøver å dekke alle options på en gang. Det er fint å se. Veldig fascinerende interaksjoner med hvordan blokkene interagerer med dash attacken til Snake. På en måte begrenser hvor langt dere kan komme unna med det. Eller en vil på den situasjonen. Og hvis du løper inn i blokket med et UL, så får du en veldig sånn ekkel legg-animasjon der motstanderen kan utnytte det. 151, dette er så close! Og spilte Mo var klar på Minecraften helt fra begynnelsen av. Eneste trussel du har på den rangen der er Minecarts. Og hvis du timer backeren riktig, da er ikke så mye Steve kan gjøre. Klarer Woppy å gjøre en reverse 3-året? Han har gjort det før. Men da har han vanligvis pullet ut en secondary. Eller gjort noen alvorlige justeringer. La oss se da. Oh, the return! Ok. Kan du høre han le gjennom veggene? Ok. Varian er back, men er Varian varm? Det er spørsmålet. Jeg vet at Marlon liker å spille andre figurer, eller alle slags figurer i Friendlies i løpet av turneringen for å varme dem opp. Eller bare for å ha det gøy. Så jeg mistenker at han fortsatt har Varian i en god temperatur. Oh, huge reversal! Men en uvanlig kan du si fra Mo er at når han har tilgang til å få en C4 reversal, han pleier å gå for han. Det er stor verdi å bare ha C4 på denne for å ha kontroll over et område. Og få folk å spille rundt deg, i stedet for å faktisk gå for C4. Oh, viktig backer der. Utnytter det at han putter selv i legg. Og der er basic game checkmate fra Oppi. Veldig fint spilt. Jeg føler at når man spiller med Oppi, man må være klar mot alle secondaryene hans. Liksom, det... Jeg tror vi alle har vært igjennom en Oppi reverse sweep, der han plukker opp en secondary. Eller main sin, for den tror jeg ikke. Etter han spiller en secondary. Man må være klar for alt. Og det er her det virkelig gjelder å adapte. Da ser jeg da. Fin jump her. Vanligvis pleier folk å bruke grab i den situasjonen for at du kan bruke grab armor for å utnytte invisibility gjennom projectiler. Men Oppi har kontroll på spacingen. Oppi har også spilt en del Snake, så han er ganske kjent på hvordan figuren fungerer. I hvert fall i tidlig Ultimate. La oss se her da. Klarer Mo å equalize setet her? Eller gamen for en slags skyld. Han har en stor ledelse i setet. Bra tidligere å skje. Er litt mer proaktiv med å beskytte seg selv når han recoverer. Bra, tilt av Mo. Mop-tilt, det er det de kaller det i Rogaland. Det er også et kjennetegn med Vario. Det er en figur som liker å hoppe inn. Fordi knappene sier høyest reward. Timing-tap-tiltene. Veldig kult at han har den timingen nede til tross for at han har spilt en annen figur nesten gjennom hele turneringen. Og når han spilte selv, så spiller han en figur med mye tregere. Så at han har den timingen i blodet, det er kult å se. Men, Mario er en figur som liker å hoppe inn på de options som har høyest reward, falling up, landing aerials generelt.
Oi! Prøv å få en veldig kul extension der med Cypher inn i Upper, mest sannsynlig. Holder tilbake. Og siden bare ikke har så gode disjoints, så kan Snake utfordre deg ganske ofte med sin egen normal, som er veldig nyttig å ha energi. Down throw, garantert F-tilt, fordi Vario er så tjukk som han er. God awareness fra Mo. Fikk nesten en enorme roar der med grenaden ut av skjold, men fortsatt en neutral reset som Mo absolutt vil ta. Dette er langt fra over. Vil Mo vinne med en 3-0 her? Nesten en veldig viktig confirm der. Få prosentledelsen ut av det blå med trades, eller stray hits i neutral. Ødelegger biken, lager en ugjennomtrengelig mur å komme gjennom, men får en clutch waft ut av disadvantage. Det var akkurat det Wookie trengte. Og helt ærlig, jeg glemte at waft var tilgjengelig i det hele tatt. Og så ler han av deg etterpå. Det svir. Men, det kisen. Har han tatt patent på den reversalen der? Jeg begynner å se flere og flere varier gå fra mix-upen her, for det er vanskelig. Du snakket om at det er så vanskelig å treffe disse landing-uppersene her på Snake. Kan crouche under deg, right? Kan opp til den til å gjøre deg på reaksjon. Så man må begynne å bli litt mer kreativ med hvor man lander disse konferansene. Gå tilbake til samme stage. Jeg vil også si dette er en av Snakes bedre baner. Har utrolig god kontroll med C4 på plattformene. Lav ceiling for å utnytte kills opp til topp. Absolutt mer enn det Vario kan gjøre. Og hjelper veldig med landing options ut av disse ventings også, og har de tilgjengelig. La oss se hva vi får til her. Quad grenade shield. Disse tradesene her, eller disse grenade shieldsene her, har så mye å si for Mo. Du bør bare få garantert damage. 10% minst av hver granat. Jeg liker disse setupsene med Cypherus. Selv om jeg ikke får de han putter seg selv i en god situasjon for å capitalize, hvis jeg får riktig DI. Speaking of riktig DI, helt riktig DI er oppi det. Dør nesten av enda en C4, men greier akkurat å ta en edo gjennom det. La oss se da, Kyle Edge-trappen. Fun fact, nice! Det er noe Mo har blitt veldig god på. Jeg tror han lagde også en Twitter-post om det. Han har blitt veldig god på å anerkjenne når folk liker å slippe skjold. Og hvor? Nå er det folk liker å slippe skjold. Det er som regel når de har lyst til å komme seg ut av situasjonen, eller når de vil ha parries, right? Så Snake gjør runoff og empty land opptilt, som er litt ukonvensjonelt i Ultimate, men to be honest, ganske konvensjonelt når det kommer til Snake, som ikke har en særlig viable form. Okay, la oss se. Får en edgeguarden. Stor reversal med C4, men får backhand for equalizer. Viktig for Wookie i situasjonen her. Åh, får en capitalization på footstolen her. Jeg føler det er mange som får sånne tilfellige footstools, men det er ikke så veldig mange som greier å capitalize på den. Det er en kunst å tappe jump for siktene, sånn at du kan også kunne få frame advantage for chance hvis du får det. Hva ser jeg da? Skummelig situasjon for Wookie her, opp til prosent, C4%, snart down throw F til prosent inn i hjørnet. Det er så mye som kan drepe han. La oss se hva som kommer til å bli situasjonen. Der var han opp tilt. Han får han likevel igjen. Litt samme situasjon. Du har lyst til å komme deg ut derfra, for det er hva du tror Snake ser etter. Tomahawk F tilt. Sticky. Landing aerial, du har lyst til å komme deg ut derfra, og han catcher deg med opp tilt. Så du kan catche wallstar, jump spots, og så videre. Kommer til å gå for Waft Untackable, han går for det. Bra for det. Veldig viktig situasjon å recognize for Wookie her. Så her kommer mest sannsynlig Wookie til å spille ganske sakte. Kanskje for å få mid-waft til, men jeg tror ikke jeg lar seg gjøre. Jeg tror Snake er god nok på å pinne ned Vario med å gradvis sette opp pushetiler og få trade hvis du prøver å være aggressiv her. Slik at det ikke går an. Up-tilt-prosenten er her. Får wake-up F-tilten. Catcheren er prøver å capitalize på frame advantage. Smart Wookie bare kommer seg ut her på, honestly. To C4 detonetter seg selv. Og panic air dodge! Og du er ikke klar for burst range til Vario back air og airspeed. Og det er 2-2. Vi har sett dette før. Og det er samtidig så close. Det er ikke sånn at Wookie bare sweeper tilbake med å plutselig gå Varioen sin, som han er så selvsikker i. Det er likevel så close. Det er så små marginer som avgjør hvem som vinner den. Is Mo a closer? Åh. Dette her er intenst, ass.
Dette blir spennende. Og det er nettopp det som er faktoren som Opi har. Han har vært i den situasjonen så mange ganger, ligger under 2-0. Dette her, basically går han gjennom på en månedlig basis. På locals og på regionals i Norge. Og når man har så mye erfaring, så som jeg liker å si det, hvis man har vært i situasjonen mye før, det er den roligste spilleren som vinner i disse gamesene her. Last stock, last hits. Erfaring har så mye å si. Composure. Det trumfer execution, det trumfer matchup, det trumfer så mange ting som man skulle tro hadde mer å si. Viktig update der. Stor ledelse for Mo. Vi klarer å holde han. Her ser vi at Mo liksom begynner å respektere kroppsspråket til Whoopi her. Han ser Whoopi på en avstand og begynner å tenke, ok, nå kan jeg nusselig get up her. Nå som Whoopi er veldig god på utnyttet. Viktig update for Mo. Tid bevegelse. Her gjelder det å holde han. Det er så nære. Det har vært så nære hele tiden også. Crouchen er for det, men får ikke en punish på det. Veldig ukonversjonell bruk av bike. Viktig wake up dash attack, du må respektere en option, right? Liksom, ja, det er kanskje telegraft på en måte, men du må respektere det, ellers blir du overkjørt igjen. Ellers er det en så free reversal for Snake å komme seg ut. Åh, hvis Snake bare kan koste deg opp på Shawn, god situasjon. Åh, jeg liker awarenessen til Opeda, bruker backflip og detonerer granaten. Kapitel 1, veldig god situasjon. Time up dash attack for å ta tech in place, og tech fall away, og miss tech. Og har du lyst til å tech inn mot Wario? Jeg vet ikke med deg, men jeg... Jeg har vært veldig forsiktig med det. Åh! Viktig confirm for Mo! Helt stokk ledelse. Greier å sette opp shop i hjørnet. Vil man utfordre det, for helt ærlig? Det er ikke verdt det. Viktig combo startet for Opi her. Fikk waft akkurat nå, full waft, men... Det er riktig nok vanskelig å treffe. Høyere startet på full waft enn resten. Åh, bruker han! Er det det som kommer til å decide gamet? Det var det som greide å gjøre at han kunne klatsje de forrige to, right? På den clutch reversalen fra Juggle i game 3, og fikk den untackable stage spike i game 4. Og nå har han plutselig ikke det tilgjengelig lenger. Og han vil mest sannsynlig ikke få en waft til. Klarer Mo å clutch sette her? Eller vil Opi defende Trondheim? Oh, victory reversal, det er mye prosent. Det er omtrent 30. Jeg tror ikke han har hopp her. Og ikke nok prosent på fordelen til å bryte armoren til Cypher. Stor ledelse fra Mo. Her gjelder det å ikke tunnel vision for kill confirm, som putter en dårlig situasjon. Oi! En SD! Ok, her gjelder det å holde seg rolig. På begge sider, for den saks skyld. Viktig nair starta. Dette her er 48%. Midwaft er nesten on deck. Her gjelder det å ikke gi han uptilten han ser etter. Det er så nære. Det er waft! Men få feil retning på det! Og det var ikke nok charge dessuten, men det er damage. Putter seg i en dårlig situasjon på plattformen fra anti-airen på reaksjonen på Wario. Downtilten til Snake kriminell. Oi, viktig! Nei! Oi! Det er så nære på begge sider! Uptilt kommer det derfor, F-tilt putter han i ekstremt dårlig situasjon, Nikita. Han bommer på Nikita, han har ikke troen på at han vil få han. Downthrowen i F-tilt er garantert her! Her gjelder det å bare trykke knappene. Og han popper opp! Han popper opp! Du kan sikkert høre det gjennom rommet her. He needs it! Han klatsjet det når det virkelig gjaldt. Det er rått å se fra Mo. Det er rått å se. Klarer dere å høre han i chat? Det er han som roper. Løper ut i gangen med Elkjøp-skjorten sponsoret og Oilers-t-skjorten på. Ja, det er fint. Ja. Ja, de er hverandre en klem etter settet. Det er ingen bad manners her.